sykehuset gleder seg veldig til besøket ditt i dag. Jeg er aldri for opptatt til å besøke sykeføl. Jeg kan ikke tro at en hel klasse har blitt smittet av røde hester. Og på den dagen de tok skolebilder. Åh, de små stakkerne trenger virkelig en oppmuntring. Og det får de. Vi tar med noe godt, og jeg leser litt og tar med gaver. Mat og presanger gjør meg alltid glad. Da ses vi snart. Ok, hvis vi skal være på sykehuset til lunsj, så har vi 3 timer til å kjøpe inn presanger, låne bok fra skolen og hente noe godt. Ja, det var mye. Men hvis vi følger planen, så vet jeg at vi får det til. Ja, bank i bordet. Hei, hei! Å, oh, du store! Hvordan står det til? Bare bra. Jeg håpet at favoritttanten min kunne passe på meg et par timer. Jeg håper du ikke har det travelt. Egentlig så har vi det... Travelt? Kan den beste tanten i verden være for travel til å være sammen med denne skjønne lille her? Nei! Vennskap er en magi. En følelsesladet dag. Flurry, jeg har noe gøy til deg. Bare noen leker som minnet meg om Flurry. Til å vise dere at jeg har handlet litt for Flurry Heart. Du er så snill. Du trengte deg ikke å gjøre det. Neida, men jeg klarer ikke å la være. Beste tante i verden! Åpne denne du, Flurry. Du har rett. Det er bjørner. Du er litt av en smarting. Setter vi Flurrys ting her borte, Twily? Ja, helt enig. Låste erter, favoritten. Og bleier. Ekstra bleier. Og reserve ekstra bleier. Låste erter, favoritten. Vent, har jeg sagt det allerede? Aha. Ups. Og dette er den viktigste tingen av dem alle. Det er Whammy. Var det Flurry som fant på navnet? Ja, hvis hun blir grinete, så gi henne Whammy. Da roer hun seg ned. Får du med deg dette, Twily? Whammy, skjønner. Hvor er det dere skal han egentlig? Husker du han vennen min fra den kongelige garden, Spearhead? Ærlig talt, så har disse vennene dine så like navn. Vel, han har en liten kunstutstilling på Ponyville-caféen, og vi bestemte oss for å dra og se på. Vi er ikke akkurat kunstkjennere, men det hadde vært supert med en frikveld. Mener du dag? Det var det jeg sa. Var det ikke det jeg sa? Uansett, er det sikkert at dere kan passe henne? Ikke vær redd! Den beste tanten i verden har alt under kontroll! Takk igjen, Twily. Ok, da tar vi denne Whammy-greia vår. At vi er bjørner. Vi har vel kanskje tid til å leke litt. Har vi det? Hei! Ja vel! Nå kommer jeg og tar deg!
å gjøre. Følg med røde hester, venter på oss. Husker du? Skjønner. Nå tar jeg deg. Unnskyld, små. Skremte jeg deg? Det går bra. Det var bare tante Twilight. Vet du, det der var en avansert formel for en på din alder. Det ser ut som du tar etter tante Twilight allerede. Ok, det var ganske søtt, altså. Men nå? Ja da, Spike. Nå drar vi. Jeg må bare mate henne litt. Er dette kunst eller et uhell? Jeg aner faktisk ikke. Men samme det. Vi bytter ikke bleier. Shining Armor! Cadence! Hvordan går det med dere? Gi meg litt hov. Å, det er så godt å se dere, ass. Nei, takk for at dere kom. Så klart. Vi koser oss skikkelig, vi. Jeg elsker all denne kunsten. Her er søppelbøtte. Ikke sant? Det visste jeg jo. Men nei, hvem bestemmer hva som er kunst? Kunst kan være hva som helst som taler til deg. Det forandrer livet mitt. Dette er det nyeste verket mitt. 1000 kvelder i korridoren. Oi, jeg antar at korridorer om kvelden kan være ganske så mørke. Det finnes ikke noe mørkere. Nei, helt enig. Vi er bare så glad for å være her. Vi er vanligvis dekket i moste erter på denne tiden. Da de sa at moste erter var favoritten hennes. Mente de favoritten hennes å pynte rommet med, eller? Å, kom igjen, Spike. Det var ikke så ille. Neida. Og vi er bare 20 minutter etter skjema her. 20 minutter? Det går bra. Dette skal vi få til. Ok, vi trenger bare å finne noen leker, og så er vi ferdige her. Du vil leke, eller hva? Men jeg kan en lek som er enda morsommere. Og mer effektiv. Å leke racerbil! Godt tenkt, Twilight. Beste tante i verden! Vent litt, Flurry. Racerbilen må på verksted. Jeg er ikke noen detektiv, men jeg tror vi har en mistenkt. Vi får sette i gang med å rydde. Vi har ingen tid å miste. Takk, men de var organisert etter farge. Ja, vi tjente inn 5 hele minutter på å løpe hit. Ja, men hvis du legger til de 40 minutter vi allerede er for seine, er vi fortsatt 55 minutter for seine. Jeg mener, heia oss. Tusen takk for hjelpen, Charlie. Beklager forsinkelsen. Bare hyggelig. Men jeg må si jeg er overrasket over at du kommer og spør etter en bok. Har ikke du en diger samling? Jo, men... Unnskyld meg et øyeblikk. Jeg trodde ikke før
trollene vil være interessert i den fullstendige historien om amuletter på pony latin. Ja, det var bra du kom til meg. Hva med den komplette samlingen med Ponyvilles fabler og stabler? For lang. Alicorn fra rommet mot rompirater. Nei, vitenskapelig sett holder den ikke mål. Hva med Branferno? Krigeren innenfra. Den handler om en stilig dragekriger som dreper lovbryter med pusten sin. Og de vittige replikkene. La oss låne den til deg og fortsette å lete. Hva mer? Hva tror du om Gusty den store? Det var en av favorittene mine da jeg var full. Den tar vi. Burde jeg velge noe mer moderne? Jeg er fryktelig lei for det, Charlie. Jeg hørte ikke engang at hun gikk. Sånn, helt rent. Flott, da får jeg bare skrive det igjen. Se på denne. Denne heter En kjøkkenvakts reise. Dette minner meg om den gangen Flurry fikk tak i sjokoladepuddingen. Og vi fant små sjokoladehovavtrykk over hele teppet. Det tok en evighet å få det vekk. Men husker du det lille søte fjeset da vi tok henne? Ja, hun bare sånn åh. Wow, kunst får jammen fram følelser. Jeg visste ikke om det minnet engang. Kult! Ærlig talt, Twilight, så har jeg ikke lyst til å fortelle deg hvor seine vi er. Skal jeg bare avlyse besøket vårt på sykehuset, eller? Hva? Avlyse? Det kan ikke gjøres, Spike. De stakkars følgene venter på oss. Og BTV kaster ikke inn håndkle så lett. BTV? Beste tanten i verden. Dessuten blir dette æret annerledes. Hvorfor sier du det? Fordi Flurry kan leke med cake-tvillingene i stedet for å lage problemer. Beste tanten i verden! Jeg skulle ikke tvilt på deg. Takk! Vent, tvilte du? Spike, du passer Flurry, så ordner jeg alt det andre. Hei, Pinky, hvordan går det? Jeg er her for å hente muffisene til følgene på sykehuset, og lager du unnskyldningsskott? Det går bra, her er de. Så klart jeg kan! Har du fortsatt en kjempemappe med alles favorittkaker? I den hemmelige festplanleggehullen? Straks tilbake! Minn meg på å fortelle deg hvor utrolig du er senere. Charlie? Jeg er ganske super. Kirsebær og havrekjeks med gult strøssel. Flott! Kan du skrive unnskyld på dem? Jeg har et stempel til det. Slåss! Vent litt, det må da være enda en... Denne, ikke den. Vent litt, skatten, vi kan leke etterpå. Og så ponyen som jobber i lekebutikken. Fire og et halvt minutt forsinka. Fire og et halvt?
Og selv om ingen pony hadde prøvd å komme seg til Cloudsdale til hovs, var Gusty den store fast bestemt. Hun og enhjørningkrigeren hennes marsjerte opp åsen. Men plutselig så støtte de på... Hva? Hva var det? Det var den svikefulle Grogar. Og Gusty forsto at han var klar for kamp. Gusty ropte ut til enhjørningkrigerne. Au! Ikke akkurat nå, Flurry. Disse følgene har veldig lyst til å høre på. Vi kan slå sammen mot Grogar. Og enhjørningkrigerne skjøt magiske stråler høyt mot skyene. Og de samlet seg til en. Strålen, sterkere enn tusen hærer, lyste ned. Den svevte rundt Grogar og la ham i bakken. Din feil. Det er min. Jeg som liksom skal være den beste tanten i verden. Men jeg håper du vet hvor glad jeg er i deg. Åh, det ser ut som du tilgir meg. Takk, Flurry. Skal vi ta og dra hjem? Vi må bare finne Whammy først. Og rydde opp. Denne minner meg litt om Flurrys hår. Og den minner meg om Flurry også. Hvordan da? Den er liten. Som henne. Jeg klarer ikke dette mer. Spearhead, dette har vært gøy, men... Si ikke mer. Kunsten min har alltid snakket til meg om det jeg elsker. Men å vite at den snakket til deg om det du elsker, snakker til meg. Hva? Dra til henne. Følget vårt. Åh, vi har savnet deg så fælt. Men det ser ut som du har hatt det kjempefint uten oss. Egentlig ikke så veldig. Flurry gjorde noen rampestreker. Men det var ikke hennes feil. Jeg skulle ikke ha sagt ja til å passe henne når jeg hadde så mye å gjøre. Det var for mye å håndtere. Men Flurry har lært meg noe veldig viktig i dag. Det viser seg at å være den beste tanten i verden ikke handler om å være mest mulig med niesen sin, men at den tiden man har sammen teller. Og så har hun lært meg en veldig morsom bjørnelek. Så da har jeg visst lært to ting.
Vel, vi burde absolutt ha gitt deg beskjed om dette tidligere. Ja, så heretter skal vi alltid si fra i god tid. Åh, det hadde vært flott. Hei, skal du noe spesielt neste tirsdag? Til middag, ikke som barnevakt. Da må jeg høre med Spike, men jeg tror det går bra. Hvor er Spike egentlig? Den kjekke dragekrigeren pustet brennende ild fra snuten sin. Og så humret han for seg selv mens han fløy inn i solnedgangen. Den som blir med på leken, den må tåle steken. Hei, du ligner litt på han. Tusen takk. Ok, hvem har lyst på kake?